Fakta om lakseelva. I dag, sjøørret. Ørret, eller brunørret som den også kalles, er en av de vanligste ferskvannsfiskene i Norge. Sjøørret er en vanlig ørret som lever deler av livet sitt i saltvann. Det gjør den fordi det er mer mat i sjøen enn i elva. Vanligvis drar den til sjøs om våren og kommer tilbake til elva om høsten for å gyte eller overvintre. Sjøørreten er ikke kresen. Det skal ikke store bekken til før den klarer å svømme opp for å gyte. Disse bekkene er ofte sidebekker til større elver, men de renner også svært ofte rett ut i fjorden. Siden sjøørreten lever både i elver og bekker og i fjordene våre, er den avhengig av at det står bra til overalt hvor den lever gjennom livet. Et av de store problemene for sjøørreten er at bekker stenges, slik at den ikke kan vandre fritt. Dette gjøres ofte i forbindelse med veibygging og landbruk. Et annet problem kan være at vannet er forurenset av utslipp. Et tredje problem er at kantvegetasjonen langs med bekkene hogges. Et fjerde problem er at bunnen i bekkene ikke har nok gytegrus eller skjul for småfisken. Alt dette kan vi gjøre noe med. I sjøen svømmer sjøørreten rundt i fjordsystemene. Her er den utsatt for mange farer fra naturens side. En av de verste farene for sjøørreten langs mye av kysten vår er likevel lakselus fra oppdrettsmærene som står langs kysten. Mange steder er det så ille at sjøørreten dør av luseangrep. Da står vi i fare for at fordelene med å gå på næringsvandring i sjøen ikke lenger er store nok, og at sjøørreten forsvinner. Et annet stort problem er munningsområdene til elvene. Her er det ofte bruer, kaier og andre inngrep som ødelegger leveområdene til sjøørreten. For at sjøørreten skal bli like tallrik som den en gang var, må vi planlegge bedre når vi utvikler samfunnet. Kommunepolitikere kan stille krav til både utbyggere på land og oppdrettere i sjøen. I elver og bekker kan grunneiere og jeger- og fiskeforeninger gjøre en innsats for å restaurere leveområdene til sjøørreten. Planlegger vi helhetlig og restaurerer det som er ødelagt, kan vi igjen få flotte sjøørretbestander langs hele kysten.